Årets første lansering av tidsskriftet Billedkunst, som da utgis av Norske Billedkunstnere, som er organisasjonen for norske billedkunstnere, naturligvis. Jeg, Kjetil Rød, er da redaktør, ansvarlig redaktør av Billedkunst, og redaksjonen består i tillegg til meg av Tine Sem, som er et helt annet sted, Kristiansand antageligvis, i dag. Tema for Billedkunst i 2024 er noe jeg egentlig har tenkt på lenge. Det er litt sånn mental helse i billedkunstfeltet, synes jeg er interessant. Av to grunner, egentlig. Det er mange grunner, men særlig to grunner. Det første er at verden er jo i og for seg, som jeg snakket med noen av dere om i sted, verden er ganske ute av balanse. Det er ganske uklart hva som skjer fremover. Og da må vi tenke litt på rett og slett hvordan vi har det alene og sammen med andre. Og i tillegg til det så er det jo sånn at kunstnere har jo en inntekt og en livssituasjon, en arbeidssituasjon som er vanligvis dårligere enn de aller fleste andre. Det er litt sånn under minstepensjon inntekt. Jeg tror gjennomsnittsinntektene er sånn rundt 200 og 250 000 eller sånt. Og det er veldig, veldig, veldig lavt da. Og kunstnere lever jo ofte på liksom usikre kontrakter og fra oppdrag til oppdrag og sånne type ting da. Og det er jo ikke akkurat et godt utgangspunkt for mental helse, selv om man kanskje får god helse av å jobbe med det man er mest interessert i da. For kunstnere lever jo faktisk generelt statistisk sett veldig lenge i forhold til resten av befolkningen, hvis de ikke, hva på å si, drikker for mye eller gjør sånn. Uansett, mental helse i billedkunstfeltet er også knyttet til litt sånn overordnede spørsmål som jeg skrev i invitasjonen til dagens arrangement, og det er jo da representasjon av individer eller grupper som gjennom historien har blitt oversett eller bevisst undertrykt. Kvinner er jo bevisst både oversett og undertrykt gjennom historien, kunsthistorien, men også da samer. Dette blir spesielt interessant, tenker jeg, når man kommer til en institusjon som museet, som på en måte er endestasjonen for en karriere veldig ofte, ikke sant? Da har man noen sånne store soloshows, da får man liksom den endelige anerkjennelsen. Og i hvert fall kanskje får man noen innkjøp da, ikke sant, arbeid og sånne type ting, som gjerne er fint å ha med på scenen da. Grunnen til at vi er i Tromsø er egentlig litt disse to utstillingene som har vært på Nordnorsk Kunstmuseum nå de siste månedene. 28% og GABA, som jo bevisst uttalt forsøker å gjøre noe med akkurat den situasjonen og representasjonen av samiske kunstnere og representasjonen av kvinner. Så tenker jeg, før vi kommer til panelet her, så må jeg altså bare si en formalitet til, og det er jo at vi er støttet av noen bidragsytere som jeg er forpliktet til å takke, og det er da Kulturrådet, Norsk Kulturråd, Bergesen Stiftelsen, Fritt Ord og Sparbankstiftelsen. Nå kommer det noen flere folk her også. Så det er flest. Ok, men la oss da sette i gang med samtalen. Det er jo veldig store temaer det her. La oss si, hvis vi tar utgangspunkt i det samiske da, siden vi er i nord, så er det på en måte forholdet mellom museet som en slags sånn kolonial institusjon og den samiske kulturen og den samiske kunsten, men også forholdet mellom den norske staten og den samiske befolkningen svært problematisk, historisk, helt åpenbart, gjennom fornorskningsprosessen og sånne ting, men også i nyere tid så er det jo ting å diskutere der, som Fosen-saken og sånne type ting da. Men la oss nå begynne med disse utstillingene som jeg nevnte, og da særlig GABA, som fortsatt står, og som dere kan se, hvis dere ikke har sett den, den er vel oppe til litt ute i april. Og da kan vi begynne med å snakke litt om den med Irene Snarby og Charis, som jo er involvert direkte i denne utstillingen. Kan dere fortelle litt, som utifra hva jeg allerede har sagt, da, kan dere fortelle litt om hva dere forsøker å gjøre med denne utstillingen, og kanskje reflektere litt sånn rundt museets rolle, sånn i forhold til det.
Nå har det litt forskjellige roller I forhold til utstillingen, men kanskje begynner med Charis da, som på en måte institusjonsrepresentant. Ja, fordi Irene og jeg har jobbet sammen med den utstillingen. Irene som rådgiver, og som jeg sier partner in crime. Men utgangspunktet var, den henger egentlig også under 8%, så rammen var å lage en samlingsbasert utstilling. Og da ønsket vi å ha fokus på nålevende kunstnere. Mange med samisk bakgrunn, andre med sterke, altså alle har sterk tilknytning til nord, altså Sápmi, Nord-Norge. Og Irene har sagt det så fint tidligere at de verkene forteller oss, forteller noe om oss her I denne regionen. Og det også bygger videre fra arbeid vi hadde begynt med under Jeremy McGowan sin tid som direktør, med å kartlegge statistikk over samlingen. Så da hadde vi 28% kvinnelig representasjon, og så 6,6% samisk representasjon. Og det ganske lite når du ser hvor museet ligger. Altså vi midt I Sápmi. Men hva gjør vi som institusjon da? Så dette var et forsøk for å synliggjøre det, men også ha en sånn kritisk blikk på oss. Hvordan har vi, hva har museets rolle vært I dette? Og en annen tanke var, når du går på et kunstmuseum hvor som helst I verden, og du ser en presentasjon av samlingen, hva de høydepunktene man møter? Og da plukket vi ut disse verkene. Og det ikke videoverk, det kanskje du kan si mer om det, men altså det verk som har tradisjonelt vært langt ned på hierarkien innenfor hvis vi tenker maleri og video. Dette liksom kunstnere som, liksom. Ja, eller doji I den retningen. Så noen kan kanskje komme og si, det et veldig enkelt verk, men det spørs hvem som ser verket. Ja, din rolle det her, Og det var Irenes idé med titlen. Kanskje du kan begynne med det? Ja, det jo en utstilling med sterke kvinnelige kunstnere, sånn at det ga seg egentlig selv. Men jeg har en venninne som heter Anna-Anita Guttorm fra Karasjok. Og hun utdannet journalist, og hun har også drevet som kunstner. Og jeg bruker å kaste litt boll med henne når vi skal hvis jeg skal prøve å lage titler på utstillingen, for at hun og mora hennes har veldig godt grep om det samiske språket. Denne gangen så trengte vi ikke å gå så langt tilbake for å finne det flotte ordet gava, for det betyr jo en selvstendig kvinne, sterk selvstendig kvinne. Hvis det høres kjent ut for noen, så har det faktisk vært et magasin som heter Gaba, som I hvert fall på begynnelsen av 2000-tallet, jeg vet ikke hvor lenge de holdt på, som var drevet av samiske kvinner. Og det synes vi passet veldig godt at det kunne være liksom, sterk, selvstendig kvinne. Og vi har et undertitel som heter Kvinnelig skaperkraft, fordi det var vanskelig å finne ett ord som oppsummerer alt det var. Jeg synes det så fint når det ikke kan oversettes, at du må liksom ha en forklaring fremfor et ord. Ja, det det. Og det mange ut av de samiske ordene, så du må bruke lange setninger på norsk for å forklare. Så vi synes det var fint hvis folk kunne lære seg det ordet her. Litt tillegg. Ja, men det jo et ganske kontant ord I forhold til det norske kvinnelige skaperkraft. Gaba høres bedre. Og ikke forveksles med hvit reinstyr. Det Gaba. Ja, Gaba. Så det viktig med aksangen. Okay, men mange annen. Fordi jeg gikk til min kollega Øystein som snakker sami, så jeg sa, det skal hette Gaba. Han bare, hvit rein. Jeg bare, nei. Gaba. Ja. Ja.
Men ok, museets rolle i forhold til den samiske kunsten og den historiske situasjonen, som jo kjempeomfattende, da. Det jo helt åpenbart at man ikke kan løse en sånn type situasjon gjennom en forholdsvis liten og egentlig utstilling, da. Men hva tenker dere sånn, når det har stått en stund, at dere har dere fått det nå, eller er dere fornøyd? Den har fått mye omtale, og det jeg veldig fornøyd med, fordi det som man ikke vil oppleve er en utstilling som ikke snakkes om, hverken positiv eller negativ. Så det har absolutt vært både positivt og negativt om den, så det er jeg veldig fornøyd med. Mm. Og så har vi fått vist frem verk som ikke har vært vist frem tidligere. Jeg synes det var fantastisk å jobbe med Irene, så jeg håper vi kan fortsette med samarbeid i fremtiden. Ja, det hadde vært fint. Og så er det jo, flott å få vise frem kunst fra landsdelen på landsdelens eneste kunstmuseum. Mm. Det er jo det. Ja. Det har jo ikke vært en selvfølge tidligere, kanskje Jeremy også kan fortelle om. Kan sikkert si litt om det. Ja, for det kom jo et gjennombrudd når Jeremy begynte å jobbe som direktør på Nordnorsk kunstmuseum. Ja. Det var jo først da at samisk kunst fikk en selvfølgelig representasjon. Mm. Og man sier ikke at det trenger å ha forrang, det er bare at det liksom skal få lov å vises i det hele og det store. Mm. Det var jo det var spørsmålet før. Mm. Absolutt, vi kommer tilbake til hva Jeremy gjorde litt sånn etter hvert, tenker jeg, når vi skal komme litt nærmere på hva museet er og sånne ting, men, og hva museets rolle kan være i forhold til for eksempel samisk kultur, da, eller representere de som faktisk befinner seg der museet også befinner seg, som du sier da. Men jeg har lyst til å bare fortsette bitte litt med denne Gabba-utstillingen. Var det viktig? Ja. Før vi går videre da. Og Henrik Sørli, som kunstner, men også skribent for billedkunst. Du har vel sett begge utstillingene? Ja. Kanskje du har noen tanker, sånn i kjølvannet av kuratoren og sånn sier? Altså, først og fremst så tenker jeg at det man har gjort der, og det man har liksom ønsket å gjøre, og den jobben man har gjort med å se med et kritisk blikk på samlinger og på tidligere utstillingspraksis er kjempeviktig, altså det er bare liksom grunn før vi kommer inn på mer kritiske aspekter kanskje, så bør jeg si at det er veldig, veldig positivt at den jobben blir gjort, og jeg synes særlig Gabba at det er liksom, man har virkelig liksom fått vist fram veldig veldig sterke verk da, det synes jeg er veldig liksom verdt å bare liksom gi honnør for det, liksom at man gjør en veldig viktig jobb. Men så er det jo kanskje også interessant å stille noen, altså jeg synes hun, Åsne Høgetveit anmeldte jo den 28% utstillingen for Hakapik, og jeg synes at hun stiller noen veldig gode eller veldig viktige spørsmål der da, altså man kan jo diskutere liksom, altså en ting er liksom hvorvidt man liksom mener at utstillingene på en måte leverer, liksom i hvilken grad de leverer i forhold til det man prøver å gjøre, altså det er noe en ting man kan diskutere da, men jeg tenker det er veldig, veldig viktig å stille noen av de spørsmålene som hun stiller da, som er litt det her med ikke sant, som kanskje særlig gjelder den 28% da, er det liksom, er det kunsten av kvinnelige kunstnere som kommer i sentrum her, eller er det på en måte Åsne kaller det liksom, blir det kvantitativt eller kvalitativt, ikke sant, man kommer jo ikke unna, man må se på tallene og så tenker jeg at det er også viktig, altså jeg er alltid veldig opptatt av det her med at liksom at en ting er på en måte innhold i utstillinger og liksom språk og hva man sier da, men jeg er veldig opptatt av at man må også hele tiden ha liksom kritisk blikk på liksom form og innhold da, eller liksom hvordan følger man det opp på et mer sånn strukturelt plan. Mm. Og da har jeg jo, altså jeg har jo lagt merke til at hvis man ser på liksom programmet til Nordnorsk Kunstmuseum i sin helhet da, ett år tilbake og ett år frem i tid, så ser vi at i løpet av det foregående året så er det vel to store solutstillinger med mannlige kunstnere. Og jeg forhørte meg litt i resepsjonen der for et par dager siden for å
Så fram til 2025 så det vel planlagt, det som planlagt det en solutstilling med en kvinnelig kunstner som skal være senere i år, og så det en til mannlig kunstner som skal ha solutstilling i 2024, og så det en mannlig kunstner som skal ha solutstilling som planlagt per nå i 2025. Og da ligger man jo på det, hvis man skal liksom regne kvantitativt igjen, da, så ligger man jo fortsatt på 25% i den brøken. Da. Så det jo noe som litt sånn slående med det, da, at det liksom det gruppeutstillinger som på en måte bærer kjønnsmangfoldet, liksom den mest... Og jeg vil jo også si, jeg også kritisk til den her... liksom hierarkiske tenkninger i kunstfeltet hvor liksom der går liksom automatikk i at ja, en solutstilling på en stor institusjon det automatisk mer meriterende enn deltakelse i gruppeutstilling. Jeg mener at det feiltenkt, men det noe en gang sånn i feltet vårt at sånn det, en solutstilling mer meriterende. Så der tenker jeg også at man må liksom alltid ja, og det også et sånn større spørsmål i forhold til liksom det her med altså representasjon kjempeviktig og man skal ikke liksom jeg vil virkelig liksom ikke kimse av det da, men man må også se på liksom ikke sant når vi snakker om inkludering og representasjon så må vi også liksom snakke om inkludering i hva slags system da, eller hva slags rammeverk, ikke sant? Fordi i verste fall da, og nå sier jeg ikke det her for å si at det det som skjer på Nordnorsk Kunstmuseum da, men bare for å liksom trekke det ut i liksom worst case scenario da, det man kan få da jo liksom en type sånn en slags sånn overfladisk mangfold som dekker over det at man egentlig ikke har stilt kritiske spørsmål med liksom den institusjonelle strukturen, ikke sant? Fordi mange av de her ikke sant, museet og andre sånne, også statlige organer, og de har jo en sånn konservativ arv, ikke sant, eller en slags sånn konservativ funksjon, ikke nødvendigvis bare, da mener jeg ikke nødvendigvis liksom bare politisk, men også bare i hvordan man fungerer da, som institusjon, som ikke nødvendigvis en negativt heller da, men at det ja, jeg vet ikke, nå begynner jeg kanskje å... Fordi det noe med det å ja, hvordan gjør man det på en måte som faktisk utfordrer de underliggende strukturene da, og ikke på en måte bare pusse opp fasaden. Og det jo noe av det som liksom, som kanskje det for å ta tilbake til Osten sitt spørsmål da, liksom, ser vi disse kunstnerne som liksom kunstnere, eller ser vi dem som kvinnelige kunstnere, ser vi dem som liksom representanter for, og hvem får lov til å bare være kunstner, ikke sant? Altså det er jo noe her med å utfordre liksom, det noen sånne underliggende ideer om ja, hvem et universelt subjekt, ikke sant? Ja. Som tar tid og ja, jeg bare kom på, ja, det mange ting man kunne sagt. Nei, nå føler jeg at jeg bare tenker høyt. Men, nei, men vi kommer inn på mange ting etter hvert. Men veldig interessant det du sier, Henrik, og jeg tenker på dette med universellt subjekt og sånn. Det, hva skal man si, da har vi i og for seg ved det jeg tenker kanskje er liksom kjernen med den problemstillingene, eller med de problemstillingene vi diskuterer i dag, da. Og det er litt sånn kunsthistorie, kunstnerisk kvalitet, museet, sannhet, verdier, ikke sant? Altså, alle disse såkalte liksom, objektive kategoriene, de opererer med en slags form for nøytralitetspremiss, da, veldig ofte, som jo, jeg vil si alltid, skjuler noe som ikke er nøytralt. Og historisk sett så har det for eksempel vært at man har ekskludert samisk kultur, eller kvinners kunst, da, ikke sant? Så i objektivitetens navn så har man på en måte fortalt en historie og vist et sett av objekter som stort sett har vært sentraleuropeisk forankret og vært hvite menn, ikke sant? Så nøytralitet finnes jo ikke, rett og slett, da, kan man kanskje si. Det er heller et universelt subjekt. Men vi skal snakke mer om det etter hvert. Jeg tenkte, Jeremy, du har jo, holdt jeg på å si, av naturlig grunner ikke kanskje vært så veldig opptatt av utstillingene etter at du gikk ut av denne institusjonen, da. Og du har heller ikke sett disse utstillingene her.
men du har liksom hørt litt om hva som skjer der og hva folk og de andre snakker om. Har du noen tanker om det uten å gå inn i og for seg din den problematikken med deg som direktør og oppe der? Ja. Har du noen tanker sånn umiddelbart? Ja, jeg tenker også for å kanskje jeg brenner også for å vi snevrer oss inn også mot det med den øvre mentale helse og bildet og helsebildet. Mm. Og jeg vil påstå, eller mitt syn på museer, ikke sant, at de spiller et særdeles viktig funksjon i samfunnsmessige helsebilder. Mm. Og det svarer ofte et skadelig funksjon da. Fordi de opprettholder normer, de opprettholder et idé om en universalisme og så videre. Mm. Og det sånn, når de ikke da tar et visst oppgjør med det rollen, så det veldig skadelig. Så vi vet for eksempel institusjoner som Nord-Norsk Kunstmuseum og mange andre, hvis de ikke evner å gjøre den, jeg vil si den minimumskrav og gjenspeiler den samfunnet de har laget før, så det på en måte egentlig de gir et budskap om å opprettholde ekskludering, at du har ikke et sted her, du har ikke noe, du er ikke velkommen her, rett og slett. Både direkte og indirekte kommunisere dem. Så jeg tenker det på en måte at institusjoner er nødt til å reflektere over den rollen de spiller i disse, og bygger opp disse strukturer. Så jeg tenker den med den kvalitativt og kvantitativt også, det er liksom det, forskjellige lag her vi kan gjerne snakke om. For jeg vil også påstå det som en ting er et slags kunstpublikum, og det kanskje noen andre krav og kriterier der, men til den liksom resten av publikum som et museum og kulturinstitusjoner skal også forholde seg til, det veldig viktig også at de blir gjort obs på disse grunnleggende strukturelle forskjeller, at det ekstremt lav prosenter, ikke sant? For de fleste der ute i samfunnet ikke går rundt, de vet ikke det, men de kjenner det på kroppen, og derfor går de inn eller ikke inn i disse institusjoner, eller går inn og føler at dette noe vanskelig med dette stedet, vil jeg påstå. Så den sånn helsemessige aspekten veldig viktig. Ja. Og jeg har et konkret eksempel på når vi ble, når Nordnorsk Kunstmuseum ble There is no Sami Dai the Museum, Synnøve Persson kom inn i museet og sa jeg føler meg hjemme for første gang ever, fordi hun så sitt språk på veggen. Og det en sånn aha-opplevelse for meg om det du sier, at liksom, hva man, om man føler seg velkommen eller ikke. Og det å ha samisk på språk på museet. Fordi jeg merker når jeg går på Nasjonalmuseet nå, jeg savner samisk. Jeg er blitt så vant til at vi har det hos oss. Hvorfor det ikke på Nasjonalmuseet? Da det engelsk og norsk, altså norsk og engelsk. Ja. Og den skal representere hele landet. En av dere sa faktisk i går, jeg husker om det var det deg, Henrik, eller var det deg, Charles? Eller var det deg? Nei, nå husker jeg ikke, men i hvert fall Nasjonalmuseet, ikke sant? Og museer forteller en historie om nasjonen, og i og for seg om at vi er sjefene i sivilisasjonen, ikke sant? Ofte også fordi det gjerne halvparten, eller bortomt halvparten av det de viser, er noe de har stjert fra andre kulturer som de har kolonisert, da. Ikke sant? Men til og med i Nasjonalmuseet, det nye Nasjonalmuseet, som en av dere, som jeg ikke husker da, ja, det var deg, Nei, men ikke sant, det sånn, the baseline, første etasje, det første du ser, det liksom, det antikke skulpturer. Ikke sant? Ja, Rom 1. Det liksom den romerske skulpturen av den stoiske filosofen Seneca og så videre, ikke sant? Og det er jo helt riktig, Jeremy. Altså, museet på en måte oppstår jo med nasjonalstaten på 1800-tallet, og museet en slags maktdemonstrasjon, ikke sant? Det en slags brohodig kolonialisme, imperialisme, egentlig også frenologi, rasisme, fornorskningsprosesser og så videre, ikke sant? Det er en ganske sånn spesiell ting som skjer når det nye Nasjonalmuseet faktisk fortsatt har den der antikke, hvitpolerte kulturen liksom som fundamentet for hvordan de forteller sin historie. Men i hvert fall, hvis vi skal bare hoppe videre her til kjernen, for vi har jo ikke et seminar på 10 timer, vi har 1 time.
og kjernen er ideologi da, og jeg tror Irene i stad og også du var inne på essensen her, ikke sant? Det er sånn, ok, vi har en institusjon som er offentlig, og den offentlige institusjonen skal fortelle en historie om det landet det en del av, Norge. Men det befinner seg allikevel et bestemt sted, for eksempel Nord-Norge, Tromsø. Når den ikke forteller denne historien til de folka som faktisk er der, og hva de synes er viktig, da er det noe gærent, ikke sant? Og det er noe ekstra gærent hvis de som styrer institusjonen insisterer på en annen historie allikevel, ikke sant? Og det er vel det som delvis fortsatt pågår da, ikke sant? Som jeg sier med Nasjonalmuseet, at det ikke engang er samisk, ikke sant? På plakaten på veggen og sånne type ting da. Det er ikke mange samiske kunstverk der heller. Ja, jeg tror det er kanskje fire. Ja, ikke sant? Ikke sant? Av alle de 1000 verkene. Ja, ikke sant? Mm. Så det er en slags sånn ideologisk ubalanse her, hvor man opererer med en sånn nøytralitet da, som er, tilhører liksom kolonialismens tidsalder, ikke sant? Hierarkiske, tilsynelatende nøytrale, idealers tidsalder. Jeg har lyst til å bare nevne, komme inn på en liten ting, jeg vet ikke om du har lyst til å si noe med Jeremy, men da vi snakket i går, så kom vi inn på dette med Nordnorsk Kunstmuseum her i Tromsø, har jo også etter hvert begynt å få en avdeling i Bodø, og kanskje du kunne si litt om det her med samisk representasjon og sånt, ja. I den sammenheng, fordi nå Nordnorsk Kunstmuseum kom i 1985 vel, og nå er det allikevel en ny gren. Er det noen særlig forbedring? Ja, ja, vi venter og ser i stor spenning, men kanskje det vi snakker om nå, det er ingen problem med å gjenta det, for det har blitt jo i aviser og offentligheten også, men det er noe med disse maktimbalanser og måten de spiller seg ut i virkeligheten er alltid veldig interessant også, for det er både det med liksom hvor pengene går og hva satses på i landet her, og også hva kreves for å utlåse noen millioner eller få til et nytt prosjekt, ikke sant? Og i tilfelle nu filial i Bodø, den som byråkratisk eller det grunnlaget for det konseptet er et 20-siders dokument. Og da gjentar den samme problematikken som med Nordnorsk Kunstmuseum for å begynne med, at samisk og Sápmi er ikke med i det grunnlaget som ble utarbeidet av det mystiske også. Men så da repeterer vi de samme grunnleggende problemer som vi kan si eksisterer strukturelt med Nordnorsk Kunstmuseum, at det er på et mandatnivå og vedtekter og så videre. Samiske og Sápmi er bokstavlig ikke med. Og den også, så det er en ting er at den har ikke tatt med i den litt som Bodø, da er det igjen et slags norsk nasjonalromantikk type idé. Om det som da ble sånn om det en skinnprosess eller det som ble litt sånn godkjent av kulturdepartementet det som utlåste den tilleggsbevilgning så at det blir et filial hva har skjedd etter det, men i hvert fall det dokumentet som var da i oppført offentlig innsyn det kan jeg da slå fast at den da manglet igjen det leddet, ikke sant? Og så den andre er litt sånn, det er veldig spennende å se hvilken institusjoner trenger å gjøre som mulighetsstudie etter mulighetsstudie slik at papiret begynner å gå opp til tak og ned, ikke sant? Og hvem da kan få millioner med bare et 20-siders dokument er ekstremt spennende og liksom reflekterer rundt når for det blir et slags kvantitativt og kvalitativt på en måte konkretisering av maktstrukturer, tenker jeg. Så det er ikke så mye spor av det samiske i planleggingsdokumentene til museet i Bodø, nei? Tvert imot. Nei. Ja. Så det museet som en slags sånn ideologisk konstruksjon fra 1800-tallet, den er ganske sånn diskriminerende og rasistisk og ekskluderende i utgangspunktet. Men det betyr jo ikke at den må være det i fremtiden, da. Det kommer vi litt tilbake til. Men jeg vet ikke, nå har vi jo snakket om litt forskjellige ting her. Jeg vet ikke om dere har noen kommentarer noen av dere andre til det vi... Ja, jeg har jo en kommentar om at den stod jo ikke først i køa heller. Nei. Så det samiske kunstmuseet, det har man jo prøvd å få siden 70-tallet. 78, vel? Ja. Ja. Sånn at det var jo helt fantastisk at den klarte det. Ja. Mm. Jeg har tenkt på det. Og der nevnes det samiske.
Ja. Og så sa vi om museet i Kirkenes. Ja, ja. Blant annet dem som har gjort litt sånn utredning etter utredning, med sånn skikkelig ordentlige prosesser med, ikke sant, oppfyller krav som har litt sånn pålagt dem fra kulturdepartementet, og likevel får dem ikke en kroner, ikke sant? Altså, andre slipper gjennom med en sånn, ja, litt sånn venstrelse type arbeid, ja. Men med det samiske kunstmuseet, så tenker du på altså, Jeremy's... Nei, det med i... Nei, jeg tenker jo på... Det som er under planen. Altså, det heter jo, det heter jo noe Samisk kunstmagasin, for at der er det... Ja, cirka 1500 ut av de aller viktigste samiske kunstverkene er jo magasinert der. Ja. Så det jobber jo to som magasinerer kunst der, og det er alt som finnes av bemanning og kompetanse på hele det store Riddu og Datamuseet. Mm. Og det skal bli til Samisk kunstmuseum, har det vært bestemt. Ja. Så jeg har vært så heldig at jeg har vært og jobbet med sånne rapporter, fra 2003 til 2011, hver dag. Ja. Så, Når tror du det kommer til å skje? Jeg vet ikke, for at det dukker stadig vekk opp sånne merkelige problemstillinger som ikke lar seg ordne, og som utsetter byggeprosessene. Så akkurat nå er det planer om å rive museet i Karasjok. Det første museet, det første samiske museet som ble bygd, og med det første monumentale kunstverket av en samisk kunstner, nemlig Iver Joks, Gudenes dans er jo der. Og blant annet, det er jo et totalkunstverk. Hele bygget er jo et samarbeid mellom arkitekt og kunstner, og det skal da raderes bort for å lage et kulturhistorisk museum med en avdeling for samisk kunst, som da jeg lurer på, blir det å hete Samisk kunstmuseum i det hele tatt? Ja, det for de har jo ikke folk der. Men er det ikke litt også det som har skjedd siden, altså, siden 78, så har det hele tiden vært på en måte planer om noe, så har det blitt utsatt, og så oppstår det mer sånne administrative problemer, og så blir det utsatt igjen, og så skifter det regjering. Og, altså det er slett ikke prioritert, det er i hvert fall mitt inntrykk litt da. Og også hvis du ser på ressursene på et strukturelt nivå, hvor mye går til Nasjonalmuseet, hvor mye går til Nordnorsk Kunstmuseet, hvor mye går til Riddu og Datamuseet som har 5 avdelinger, det er veldig store... Jeg tror Nasjonalmuseet har sånn type 3-4% av hele kulturbudsjettet, faktisk. Men vi skal komme tilbake til det også, men Henrik, hadde du en kommentar? Ja, jeg hadde bare lyst til å kommentere det du sa om museet sin liksom... liksom reaksjonære arv da, så jeg tenker at det er verdt å påpeke at det gjelder jo ikke liksom bare museet som institusjon, men liksom hele, altså jeg tenker liksom hele kulturfeltet egentlig, at alt som man på en måte presser inn under liksom mangfoldsbegrepet, det blir liksom sett på som en sånn særinteresse, ikke sant? Altså man ser det veldig tydelig også i liksom samtidskunstfeltet, at man snakker om at liksom, og ja, det er noen visningsrom som bare er opptatt av kunstnerisk kvalitet, og så finnes det andre typer visningsrom som er opptatt av sånne her ting som rettferdighet og mangfold og representasjon og bla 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 bla. Og jeg var sjokkert når jeg skjønte liksom hvor sterk den forståelsen fortsatt var da, i samtidskunstfeltet i Norge, og jeg har alltid vært veldig opptatt av å si at det er helt feiltenkt. At liksom hvis du ikke hvis du ikke har liksom mangfold da, for å bruke det ordet, det er problematisk hvordan man bruker det til, men altså hvis du kjører på sånn som en del store institusjoner gjør da, at du har konsekvent 70-80% hvite mannlige kunstnere, så påstår du at man bare ser etter kunstnerisk kvalitet, da har du avslørt at du er inkompetent og ikke skulle hatt den jobben i utgangspunktet. Ikke sant? Fordi da, hvis du har så lav kunstfaglig kompetanse at du ikke klarer å se kvaliteten i verk av kvinnelige kunstnere, i verk av ikke-hvite kunstnere og urfolkskunstnere, da har du ingenting i en sånn institusjon å gjøre. Sorry, altså. Da er det ganske mange inkompetente... Ja, det er virkelig inkompetente, ikke sant? Men, ja.
Det, jo, men och det är och det är det är rätt och slett manglande kunskap och manglande intresse som ja. Som upprätthålls av att man liksom tror på en sån okej. Vi förhåller oss till liksom något som är fälls och universellt och så ser man inte att det är det är liksom förklädd ja vit suprematism rätt och slett och så. Ja, det är ju ofta ja, det. Ja. Så jag vill bara säga att det gäller inte bara för museerna liksom. Nu har jag nog sagt att museerna har en sån konservativ, men det gäller för hela kulturfältet och det gäller för det man snackar om det här politiskt och sant att man försöker ju då offentliga ordskifte med all sån här hysteriska motreaktioner, ikke sant? Som är sån här ja, vet inte, det är många som kanske många män särskilt då som flipper fullständigt ut för den idén om den vita mannen som det universella subjektet, det blir utfordrat lite nå. Ja, tänk på de tre kassene runt Amundsen. Ja. Alltså leven i förläng liksom. Och det är verkligen ja. Det är väldigt nej men det är otroligt. Jag tror igen så är vi helt ved kjernen och inte en gång i kunsten. Alltså bara som en väldigt liten kommentar så är det intressant bara att uppstår såna kulturella figurer som incelkultur. Exakt? Det är sån de sista låt oss säga 10,000 åren så har kvinnor varit mannens egendom. Och när mannen liksom plötsligt får en utfordring, det vill säga du också måste vara lite sån ha intressanta ting och se okej ut för första gången. Så oppstår en sånn type incel-kultur hvor mannen reagerer og sier at han egentlig har rett til sex med kvinner. At det er kvinner har på en måte makten, og det er helt feil. Og så en sånn merkelig kultur da, som på en eller annen måte gnir, som gnir av på hele kulturfeltet også. Men la oss i hvert fall slå fast nå, jeg tror veldig mange også er enige om at neutralitet, objektivitet, det universelle og sånne ting, är en fiktion som täcker över historisk makt som gärna är förankrat i nationalism, kolonialism, ja, frenologi, kvinnundertryckelse, undertryckelse av minoriteter och så vidare då. Alltså det finns inte. Så hvis någon säger att detta är objektivt sant eller neutralt eller utgångspunkter för allt vi ska snacka om så kan vara säker på att det är ett eller annat undertryckelsesmekanism bak där. Men du hade lust att kommentera så. Nej, det är bara att stötta upp under med den kvalitetsbegrepp som jeg også har bare på en måte observert mange ganger, og ikke bare, og ikke i det skjulte, det er kanskje even better at den har veldig litt sånn så bare for å ha en konkret anekdote på bordet, jeg deltok i kulturdepartementets kartlegging i, var det i 2018-2019 av representasjon eller litt sånn tilgang til kulturarena for samisk kunst og i rett som kulturfeltet, så scener også, teater og så videre. Og der var det som den gjengående svar fra de store kulturinstitusjoner, opera og ballet og nasjonalteatret, var dette med vårt første prinsipp av kvalitet. Så der var det sånn, så det litt sånn nedskrevet i offisielle svar til kulturdepartementet, som alle kan søke i postjournal. Det vårt største institusjoner, alle svarte at de har ikke noe samisk i programmering, fordi de bruker kvalitet som første vurderingskriterie. Men er ikke kvalitet akkurat på samme linje ja. Som neutralitet, objektivitet og så videre? Altså det dekker over reelle asymmetrier og maktforhold, undertrykkelse og så videre. Mm. Ikke sant? Det er en måte å bare fortsette som før, uten å egentlig ta et oppgjør med diskriminering og undertrykkelse, ekskludering og så videre. Tenker jeg i hvert fall. Ja, og den bygger på de samme som, ja. Antagelser, ikke sant? Ja. At det finnes et felles kvalitetsbegrepp som, og en felles estetikk og så videre, som, ja, som Henrik sa, de fleste, ok, det er ja, kanskje greit at noen, men når du sitter i en sånn direktørstilling eller et høytstilling i et kulturinstitusjon, så tenker jeg at det forventes at du i løpet av din utdanning ja. Blir litt sånn eksponert til en viss form for kritisk tenkning så at du nå vet at vi, det vi gjerne utfordrer slike forestillinger. Og det er det som også forundrer. Jeg er litt sånn, jeg har ikke svar på det. Hvorfor det er litt sånn opprettholdes av litt sånn fagfolk, ikke sant? Men det gjør jeg faktisk litt det. Også egentlig litt i norske billedkunstnere i innkjøpskomiteer og sånn, så er det liksom, vi går bare til kvalitet. Skal ikke jeg si noe om det, siden jeg ville kunst utgis av norske billedkunstnere, men det er interessant å legge merke til i hvert fall.
Men tiden går fort da, altså. Det veldig, veldig interessante problemstillinger. Jeg litt opptatt av at vi skal rett inn til liksom, den, liksom, det væskende såret på en måte i disse tingene. De aller fleste vil nok være enige at det å gjøre noe med diskriminering og undertrykkelse, det å synliggjøre de som har vært usynliggjort og sånne ting, er en bra ting. Samtidig så oppstår det en situasjon i vår kultur hvor vi har en veldig sånn polarisering mellom høyre og venstre side, hvor man folk snakker om identitetspolitikk og woke og cancel culture og så videre da. Og noe jeg i hvert fall har tenkt, som jeg lurer på om dere kan kommentere i forhold til det vi har diskutert med museet og representasjon og sånn, er det ikke også sånn noen ganger at dette rettferdighetsspørsmålet da, det å på en måte hente fram glemte kvinnelige kunstnere, eller det å hente fram samisk kunst som har vært oversett og så videre, kan det ikke også i noen sammenhenger sies å være mer en slags egentlig en litt sånn overfladisk kulturpolitikk da, fra en institusjon eller fra et individs side, fordi det liksom er litt sånn på moten, det er det vi holder på med nå for tiden, ikke sant? Og hvis i så fall det er det, kunne det ikke være en idé å kanskje se litt mer på hva er det vi i så fall kan lære av det vi ikke har sett fra før? Ikke sant? Hvordan utfordrer for eksempel samisk kunst, det liksom klassiske kunstbegrepet i modernismen og sånne ting da? Har du lyst til å kommentere her? Dere, kan du begynne, Erke? Dere starter litt. Når du snakker nå, har jeg tenkt med en gang på washing, altså ja. Artwashing, greenwashing, ja. Det er, og det er det jeg forstår som bare det overfladiske, kosmetiske, at det ja. Ser veldig fint ut, men hvis du går på baksiden, så er det ganske ikke bra. Nei, ikke sant? Det er en fasade. Og jeg tenkte på, det er veldig fint å inkludere flere grupper, flere typer bakgrunn i det arbeidet man gjør. Men det handler mer om verdiene. Fordi hvis du bare, hvis disse som ikke har vært med før kommer inn, men det endrer ikke systemet, da er det washing, da er det ikke noe. Så om verdiene som ligger hos verket samiske kunstnere for eksempel, kan utfordre det etablerte, at det er, da har man gjort noe. Ja, ikke sant? Det er det jeg tenker er interessant, det er hva vi går glipp av å ikke se samisk kunst. Det er liksom viktig å få fram det, og ikke bare snakke om at det har blitt oversett, nå må vi fram. Hva er det vi kan lære? Men du har kanskje noe å si om det, Irene? Ja, jeg har mye å si om det. Ja. Men altså, den samiske kunsten, det har gått generasjoner uten at samer selv har fått sett den samiske kunsten. Og veldig mye av det samiske kunsthåndverket forsvant jo også allerede under 2. verdenskrig. Det var vel derfor fornorskningen var så vellykket rett etter krigen. Det var for at det fantes ikke klær, det fantes ikke gjenstander etter brenningen av Finnmark og Nord-Troms. Så at det har faktisk vært en ganske sjelden vare. Mm. Og jeg hører jo folk som er vokst opp i sjøsamisk miljø, som kanskje kan huske at de hadde en doji-gjenstand hjemme. Sånn at det er det her med at den mangelen på tilgang til objektene har vært åpenbar, og den fortsetter jo enda. Heldigvis så er det jo litt at det går an at man får se litt nå. Og det man oppdager med den samiske kunsten, det er at kunsthåndverket er, og tradisjoner er utrolig viktig, samtidig som det ikke bremser en utvikling heller. Og jeg synes jo at det spiller veldig på lag med det kunstbegrepet, sånn som det begynner å utvikle seg nå, at det ikke hele tiden skal være bare kunst for kunstens del. Og at man kan, at man har lov å legge at kunsthåndverket er viktig. Tradisjoner, gamle tradisjoner er utrolig viktig å ta vare på. Det er det som skal føre oss til fremtiden. Og også så kan det ligge betydninger i kunstverk som er viktige. Som er viktige blant annet når de driver og grønnvasker. Ikke ja. Sant? Så har du betydningslag i den samiske kunsten som går på at hvordan skal vi klare å få kloden til å gå videre uten å ødelegge den?
Det er bare noen av tingene. Det, altså, ja. det er så mye å ta i. Det er mye å ta i. Jeg tenker at samisk kunst, som også en del av en urfolkskunst, det er et problematisk uttrykk, da, men at den tillater seg å være tettere på det faktisk levde livet, da, på en hverdag, ikke sant? Det er det også. Det er også, i hvert fall sånn som det er i hvert fall mitt perspektiv, og det, den der engstelsen for å være nær det levde livet som man har i kunsten er kanskje noe som begynner å bli litt utdatert. I hvert fall så kan vi lære noe fra andre tradisjoner, da, tenker jeg. Ja, og så en annen ting som jeg opplever med den samiske kunsten, det at man har jo ikke det her 28%-begrepet. For at det er veldig god representasjon av begge kjønn i den samiske kunsten. Så, og det er jo også litt spennende å ta med seg. Vi hadde jo ikke noe problem å finne kunstnere til den utstillingen vår. Nei. Veldig bra. Ja. Henrik, har du noe? Ja, jeg tenker det er et veldig viktig poeng. Det du sier må liksom utfordre ideen om kunst som noe på en pidestall, liksom. Og liksom avskjært fra liksom liv og nyttverdi og kulturtradisjoner. Og det er veldig viktig at det blir... at det blir nevnt der. En annen ting, altså når du stiller det spørsmålet, Kjetil, altså, jeg synes det er veldig vanskelig, eller jeg vil være veldig forsiktig med å liksom gå inn på sånn her kritikk og identitetspolitikk, fordi hele det identitetspolitikk-begrepet er blitt så ubrukelig nå, det er blitt så misbrukt, at det betyr jo ingenting lenger. Og altså, jeg tenker at det er en stor jobb der med å liksom skjelne mellom hva som faktisk er liksom progressivt og radikalt og frigjørende, og hva som er på en måte et mindre onde, da, som du kan si er liksom en sånn vasking, da, som Therese var inne på, det at, som kanskje er en sånn type, altså veldig ofte når man, jeg føler at veldig ofte når folk kritiserer det man kaller liksom identitetspolitikk, så kritiserer man jo egentlig ikke venstre sida eller noe som er radikalt, men man kritiserer kanskje egentlig liksom en sånn teknokratisk liberalisme, da, ikke sant, som bruker liksom humanistiske verdier som en sånn skalkeskjul for liksom fortsatt liksom, altså business as usual liksom i det kapitalistiske samfunnet. Så jeg tenker det er veldig viktig å liksom bare prøve å heve presisjonsnivået der, da. Men så er det en annen ting, altså når jeg tenker litt på det her tingene, at det kom opp det var en ting som samiske kunstnerne Katarina Piraksikko skrev en veldig bra ting i liksom introduksjonsmaterialet til et sånt undervisningsopplegg som hun har på akademiet her i Tromsø for en del år siden, hvor hun jeg tror hun skriver at hun sier liksom at som representant for en minoritet så blir jeg kun sett og anerkjent av majoriteten i min forskjellighet. Ikke sant? At det er en sånn altså at hun prøver å liksom beskrive en slags sånn der ja, jeg vet ikke, nå føler jeg bare tenker høyt der, da, men jeg, liksom, det kommer liksom opp på også gruppe som i Malmø som heter Malmö Free University for Women, som snakker om, og nå husker jeg ikke akkurat hvordan de skrev om det, men de organiserte seg jo separatistisk, ikke sant, at det var kun for kvinner, og de skrev om det på en veldig interessant måte. Hvorfor gjøre det? Og de sier at vi organiserer oss som kvinner, eller som eksilsett, for å kjempe mot det faktum at vi blir redusert til å kun være det, og ikke få være hele mennesker i det samfunnet som kun liksom identifiserer oss gjennom det liksom påståtte liksom avviket, da, fra en slags sånn norm som er liksom den mannlige borgeren, da. Jeg vet ikke helt hvor jeg ville med det, men jeg bare følte at det var liksom, det var bare to sånne refleksjoner som jeg følte var liksom interessante her, da. Det er fint, det. Irene? Ja, jeg fikk bare lyst til å følge opp med et spørsmål, at fikk du på følelsen av at Katarina Piraksikko følte seg veldig fremmed i Tromsø? I Tromsø? Det vet jeg ikke. Jeg tror, rammeverket hun skrev det her i, var en workshop hvor hun
utfordrer studentene til å forestille seg at denne koloniale situasjonen snudd på hodet. Altså, hva om hele Skandinavia Sápmi, det en samisk republikk? Og så er det, og så skal vi se for oss hvordan kan vi se for oss et norsk-svensk minoritetskulturmuseum i Sápmi. Ikke sant? Så hun sier liksom til studentene, hva ville det gjort med liksom vår forståelse av kulturen og vår rolle, om det var jeg som var majoriteten, og dere norske og svenske som var minoriteten da. Og så går de, og så dro de på forskjellige museer og så på liksom hvordan er forskjellige typer kultur representert. Og. Ja, vi hadde en veldig morsom film en gang, når jeg jobbet på de samiske samlinger i Karasjok. Og det var hentet fra den norskeste av de norske museene, hva det heter, den ene lille bygda midt i Norge. Det var i hvert fall en som hadde... Nei, hva det heter? Det heter det samme som der inne i Ramfjorden. Ja, men i hvert fall... Mandal? Sorry, jeg kommer på det. Men i hvert fall så var det Per Spellmann. Og han hadde vært inne på det her norskeste norske museet og hentet masse sånne norske gjenstander som han sto og dundret på med noen trommestikker og spilte Per Spellmann. Og den hadde vi på det samiske museet, den samiske bygda. Så kunne folk gå ned og se på det som en kuriositet med alle de norske gjenstandene. Og det var interessant. Ja. Som jeg beskriver, er det som jeg vil beskrive. Ja. Men vi begynner å nærme seg slutten her. Jeg vil gjerne, bare et par, jeg vil gjerne ha med et par ting mot slutten her. Og jeg vil gjerne be deg at Kjernvis sier litt om dette, fordi det er det med... Hva er det vi går glipp av med samisk kunst, og hva kan vi lære av samisk kunst? I denne utstillingen, Gabba, så har vi jo da hun, Rose Marie Hula, objekt for forskning, hvor lenge, som for meg i hvert fall stikker seg litt ut da. Og det også kan kanskje illustrere litt, tenker jeg, hva er det vi går glipp av? Kanskje du kan fortelle litt om Fordi, det verket? Fordi da får du frem, det verket gjør at du kan... unhighlighte et annet verk i samlingen, ja. Som har vært tidligere formidlet fra museets side som et ikonisk verk. Det bildet bak meg. Ja. François Bjørn Lestadius, eller det heter Lestadius Teaching to Laplanders, altså fra 1840. Le Pasteur Lestadius Introsa du Lapon. Takk, på fransk. Ja. Og når du setter disse to verkene sammen, du kunne ikke ha fortalt deler av det Lestadius-bildet uten Rosemarie Hoves verk. Og det er det som jeg kunne ha snakket om her. Men som Irene sa, Rosemarie Hoves verk forteller oss om en viktig historie her i nord, som er historisk, men fortsatt relevant i dag, fordi det finnes samiske levninger i museer, både i Europa, andre steder i verden, og i Norge, i Oslo. Og Rosemaries egen familiemedlemmer har nettopp blitt tilbakelevert. Så i utstillingen du kan lese hennes samiske navn. Og Irene og jeg hadde dialog med både Rosemarie og Ingunn Utsi, som brukte sine samiske navn for Ingunn i hvert fall første gang som i kunstnersammenheng, fordi det ofte er veldig privat. Men hvis du vet Rosemarie Hoves samiske navn, du kan spore tilbake til disse levninger som har blitt tatt fra graven i begynnelsen av 1900-tallet. Mm. Og det er en historie museet kan ikke fortelle hvis ikke vi hadde det verket. Og det verket har kommet i museet, i kjølevannet av There is no Samidaid-museet. Så hun donerte det verket, i tillegg til 6 andre verk. Jeg vet ikke, har jeg sagt nok? Skal jeg gå mer inn i hva er historien bak det? Nå begynner vi å få litt dårlig tid. Jeg tenker det er veldig fint å bare belyse det på den måten at gjenstanden trengs for at vi skal kunne høre den historien og for at vi skal kunne diskutere hva som skjedde, ikke sant? Og det er så spennende å aktivere det historiske verket via Rosemarie Hoves verk, fordi
tidligere har Nordnorsk Kunstmuseum presentert Bjarg-bildet som et nøytralt objekt som skal snakke for seg selv, og du skal gå og ha en sånn estetisk opplevelse med det bildet. Og der kommer museet inn som et skadende institusjon. Særlig for de som er samisk og har en helt annen opplevelse av det bildet enn en turist som ikke kan så mye om konteksten. Og hvis ikke museet gir en kontekst til det bildet, det er en skadelig, det er uetisk. Det er nettopp det. Og det er noe med det at med den moderne kunsten, og det er jo sånn nye idealer og sånne ting, så blir på en måte urfolkskunst og kunsthåndverk nærmest litt sånne interessante etnografiske objekter. Du kan nesten komme og få dine fordommer, hva heter det, ikke bekreftet, takk. Jeg tenker på engelsk og norsk samtidig. Få den bekreftet, og gå ut igjen sånn fornøyd at du har fått bekreftet det du tenkte. Ja. Jeg tenker vi avslutter på en måte panelet her med, egentlig med Jeremy, fordi... Ja, igjen, vi skal ikke snakke om alt dette problemene rundt jobben og noen, men jeg tenker på at museet er en veldig sånn konservativ, tilbakeskuende institusjon. Men vi har også ganske sånne konservative og tilbakeskuende og trege ideer om hva museet er, da. Men Jeremy gjorde noe radikalt, ikke sant? Altså, han introduserte også et begrepp som han kallte for museumsperformance. Og han laget jo det museet som vi har snakket om i stad, som Irene har nevnt, ikke sant? Det lenge bebudede museet for samisk kunst som ble vedtatt av staten i 1978, som aldri har kommet på grunn av alle mulige forsinkelser og administrative prosesser og sånne type ting. Han bare lagde det på Nordnorsk Kunstmuseum. Du, har du lyst til å si noe sånn avsluttende ord? Fordi jeg tenker det er liksom et radikalt bilde av hva museet er i forhold til undertrykkelse av minoriteter, ekskludering og så videre, ikke sant? Mm. Ja. Jeg tenker det liksom det at for å jobbe med disse spørsmålene, eller prøve å jobbe med, for alle vil gjerne snakke om avkolonisering, og det er veldig trendy ord, og i akademia, kunst, kultur, overalt, og alt nå, vi hører at alt avkoloniseres, og så lurer man på hvor er de eksempler av, når det egentlig skjer, og at det lykkes, så jeg tenker også, og gjennom den samarbeid med Lydie Dottermuseet og Anne-Mai Olli og Irene var jo der også, så det var mange av oss involvert i dette arbeidet som også bygget på andre sitt arbeid. Det å ha de grunnleggende spørsmålene rundt det strukturelle er det som det er den eneste som egentlig har noe betydning, så det er sånn veldig litt sånn enkelt sagt liksom, hvis du ikke gir opp noen plass eller noen privilegium eller makt eller penger, så er det veldig tvilsomt hva egentlig skjer her. At det er mest sannsynlig da overfladisk og bare litt sånn tom prat, egentlig. Så det er liksom, og innenfor den rammen, den kapitalistiske samfunnet, da er det ofte penger, så er det ikke sant. Så hvis det ikke har hatt noen konsekvenser, ingenting har satt i spill, så tenker jeg vi kan i utgangspunkt være litt, tvile litt på egentlig hva som skjer her. For avkoloniseringsteori da sier ganske så tydelig at hvis dette ikke har noe med å gi opp plass eller land, privilegium, makt, penger, så er det ikke noe avkoloniseringsarbeid i det hele tatt. Litt sånn kosmetisk. Da er det kosmetisk, ja. Da tenker jeg, er det noen som har noe spørsmål eller innspill? Jeg bare fikk en sånn, når du snakket noe om det verket, det er Rosemarie Huva, og de har jo gått på skjennene hele tiden, men en litt sånn interessant detalj som også tar oss tilbake til innledningen av det, er jo akkurat det at det er donert. Ja. Det er donert av kunstneren. Det er ikke kjøpt av museet. Jeg synes det er egentlig en veldig sånn, det betegner jo en sånn del, jeg vet ikke om det er en interessant del å gå inn i, men det er jo på en måte kunstneren selv, og det, jeg vet jo at det har skjedd også i dialog med museet, det har vært et ønskeverk om museet, men det likevel, de har ikke... Kunstneren har ikke tjent en krone, antar jeg, på å gi det verket til samlingen. Så det er jo kunstneren også som i stor del har tatt ansvaret for å fylle ut gapet i samlingen. Og det, ja. Så, sånn at hvis man nå, vet jeg,
det kanskje ikke ja, så interessant å gå inn i, men, men så museet sin rolle og da for hva skal vi si, kunstnere sine levekår eller mental helse, det jo fremdeles ganske mye å gå på da i, i det aspektet. Definitivt. Jeg tenker, hvis jeg kan si en liten ting i den forbindelse, så det, jeg tenker på, det skjer jo litt med samisk kunst i forhold til museumsinstitusjoner i Norge, men jeg bodde en stund i for eksempel Danmark, og der har vi Grønland, ikke sant, og Grønlands kunst og sånn. Der står det ganske dårlig til, altså. Altså der det helt på nesten sånn ground zero, og sånn det i ganske mange land dessverre fortsatt, så det tross alt en interesse og en viss utvikling da, her i landet. Så bare vi ser dette museet som Irene er med å planlegge og sånne ting, snart. Nei, jeg ikke med å planlegge det. Nei, jeg ikke med i de prosessene. Nei, men du følger med i hvert fall. Jeg følger med. Ja. Det må vi alle gjøre. Men det tydeligvis en lang vei å gå hvis Nasjonalmuseet har, jeg vet ikke hvor mange verk de har i samlingen, men hvis de har fire verk som utstilt, altså det jo litt sånn, det jo fint hvis de av og til har noen sånne, hva skal jeg si, sånne gruppeutstillinger, og det, hva skal jeg si, er jo pynt, sminke, sminke grisen litt, liksom. Ja. Men sånn, hvis de faktisk ikke ender opp med å kjøpe noen verk heller fra den utstillingen, så blir det jo akkurat som du på en måte... Eller ansette en samisk konservator, eller samisk kurator, eller... Som du nevnte, som ikke finnes, ikke sant? Altså, Fordi nå har de åpner en Bryte Marekat Labe som utstilling i morgen, eller over i morgen. Og da, da har de, det i dag, og da har de brukt rådgivere, men de har ikke en ansatt som har samisk som kan jobbe med det. De kan gjerne ha krater i glass fra 1829 til 1834, eller et eller annet sånt, som helt seriøst slike ting ble livst ut som stillinger, men ikke da tenke tanken om et annet type stillinger. Kanada har jo hatt det siden 2007, tror jeg. En urfolkkonservator, de bygger jo ut staben. Det viser seg jo at det har jo vært veldig fruktbart. Så... Hvis, hvis vi ser på historien om Samisk Kunstmuseum fra 78 til i dag, så tror jeg vel nesten noe å si, i forhold også til at Nasjonalmuseet får... Ja, det 3-4-5% av hele kulturbudsjettet, liksom. Altså en veldig, veldig stor sum, liksom. Så kan man kanskje slå fast at den politiske viljen til å faktisk realisere det museet ikke helt på topp. Ikke engang nå. Ikke sant? Kanskje man trenger noen litt mer radikale grep av det Jeremy gjorde da, eller en eller annen form for aksjonisme, ikke sant? For å få noe til å skje. Da. Er det noen flere innspill fra, dere, for øvrig? Jeg kan bare si at det er et søk på kvensk kunst på Nasjonalmuseet sin samling på nett, på Digitalt museum, og det kommer ikke opp noen ting, verket på kvensk, kvensk kunst, men ganske mye da i forhold prosentvis på samisk, så det finnes andre ting det mye å gå på også. Og så kan jeg vel kanskje føye til at i hvert fall tre ut av de gjenstandene som er utstilt på Nasjonalgalleriet som, som er samisk kunst, er lånt ifra Rido Datamuseet. Ja, men jeg tenkte at det, kom på, det har jo vært liksom diskutert nå i, i Tromsø også, det her med liksom dekolonisering av universitetet. Og da, det var veldig interessant å få bekreftet en del av de her liksom, kritiske tankene jeg har hatt om, om stå for det. Da. For da har de, altså først, så har de et panel, det her er den der studentorganisasjonen, jeg husker ikke hva det heter, Studentenes Internasjonale Hjelpefond, eller hva er det, jeg husker ikke. Men i alle fall, de hadde, først så hadde altså, det bare panelet bestod bare av hvite menn, ikke sant? Det er noe en ting da, men så har de en dansk filosofiprofessor der, som, står og snakker om dekolonisering av akademia, og han er kjempepositiv til det, men innenfor visse rammer, ikke sant? Så tegner han opp et helt sånn der karikert, helt sånn der pappeflatt, liksom, sånn karikaturbilde da, av liksom moderat dekolonisering på den ene siden, som han mener er bra, og radikal dekolonisering, som han er kritisk til. Og, moderat dekolonisering, som han er for, det er liksom få inn litt mer mangfold, men ikke, liksom kritisere
liksom selve grundlaget for liksom det liberale demokratiet og bla bla. Ikke liksom ikke angrip liksom fundamentet for liksom den rådende samfunnsorden som da han mener liksom at det den feilen som da vi kaller det kolonisering gjør. Men sånn, ja vel. Ja vel. vi får fortsatt her liksom. Altså vi ja. Er det noen andre avsluttende kommentarer her fra dere andre? Ja. Nei, men da tenker jeg at vi rett og slett runder av her, og da vil jeg gjerne si tusen takk for at dere kom, dere som kom, og at disse bladene som ligger her har jeg dratt med meg helt fra Oslo, så de skal jeg ikke ha med meg på noen. Så det er bare å forsyne seg av det siste billedkunst. Og hvis noen har lyst til å være med på Verdens Teater på motsatt side av veien og ta en kaffe, en øl, et glass vin, eller en farris, eller hva man er, så er dere velkommen til det. Og tusen takk til panelet. Og gratulerer med ny nummer.